Men det er jo gøy da. Det er gøy å være ute i skogen og bygge sti, og det er gøy å arrangere festival for 500 stykker, og det er jo å tilrettelegge for mer aktivitet og mer sykkelaktivitet, spre gleden med sykling. Det føler vi at vi får til ganske godt da, å spre den gleden. Jeg heter Knut, jeg startet Trailhead Nesbyen sammen med meg. Jeg heter Ove, og driver med stibygging, sykkelfestival, enduro-ritt, stitaging, skjøtling, guiding i forskjellige innen terrengsykling. Det kommer jo til et punkt at enten så måtte man bare gunne på og satse og hoppe det gikk, eller så måtte man bare dra det ned på hobbynivået da. Det er jo, hva skal jeg si, lager den perfekte sti da. Sti med kjempeflyt som folk synes er dritfett å sykle i. Det er jo det som er målet. Ja. Hellingsgraden på stien og passe på at det blir riktig vanskelighetsgrad på stien da. Så her skal det være rød vanskelighetsgrad og da er det 7% helling å gå på da. Det blir jo veldig mange timer jobb om sommeren, nesten hver helg og selvfølgelig hele dager, og det blir mye jobbing. Største utfordringen er jo å ha jobb faktisk hele tiden da, at det er nye prosjekter å jobbe med. Hvis jeg kunne fått lønn for å sykle sti, så hadde jeg nok heller syklet sti enn å bygge sti. Men det er nesten hip som happ. Det så må jeg jo si at jeg synes det er jævlig artig å bygge også. Men det er jo liksom å se på en måte herligheten. Når du står framfor deg, så er det bare stein og moss og jord og kaos på en måte. Og så det er liksom den prosessen fra ingenting til fet ting. Men samtidig, syklinga er jo ganske sidestilt da. Det er jo rimelig fett å sykle der du har bygd da. Og kjenne at det funker. Back in my mining days when I was digging for gold, I would spend all my waking hours in deep dark holes. The deeper I dug, the clearer did I see that rock and stone and solid ground could not take care of me. I was dreaming of you. My home is where my heart is, and my heart's right here with you. I've been on the other side of the mountain, I have seen the ocean blue. In every town I just get feeling lonely, 'cause my heart was på å finne flyten da, i løypa. Du kjenner at det liksom bare stemmer når du sykler nedover. Du kan nesten sammenligne med å kjøre pudderski, det bare flyter. My home is where my heart.